Du skal jo synge sanger for alle som kommer hit, og så er det sånn at du skal synge en sang spesielt for oss. Hva er det for noe? Det er 10 bud for en ung mann som vil frem i verden. En dypt ironisk tekst, som var med på den første platen som jeg gjorde i, kom i 88. Og den forsvant egentlig veldig fort ut fra repertoaret mitt, fordi jeg synes den ble en slags anakronisme, at liksom de demokratiske verdiene, eller demokratiet var blitt høynet siden den tiden på 50-tallet når den ble skrevet. Så derfor så følte det som en sånn slå inn noen åpne vinduer. Det er ikke det stiligste som finnes. Men nå da? I et hvert, selv om vi har et høyt nivå på demokrati i Norge, så vil det jo alltid, når du får maktkonsentrasjoner, så vil det alltid være mennesker en tendens til at vi alle vil tekkes, og vi vil ha fordeler og så videre. Og den eneste måten å beskytte seg mot det på, å være klar over det, å være bevisst at det er en del av det å være menneske, det også. Så det er altså en reaktualisert påminnelse vi får da? Ja, det er det. Første bud er ganske lett. De som er flest har alltid rett. Tenk alltid på hva folk vil si, og ta den sterkestes parti. Og tviler du, så hold deg taus, du ser hvem som får applaus. Tenk nøye ut hva du bør mene. Det kan bli dyrt å stå alene. Følg ingen alt for høye krav, men si hva du har fordel av. Si alle hva de gjerne hører. Gå stille gjennom alle dører. For sannhet bringer sorg og nød, mens daglig løgn gir daglig brød. Gå aldri oppreist, snik deg frem, og gjør deg varm i alle hjem. Husk, ingen mann kan roses. Slik bygger man en venneflokk. Og i et brødreparadis har du din beste livspolis. Av sladder husker du hvert ord til bruk i neste sjefskontor. Ingen taktfull sjel forteller et ord til den som ryktet gjelder. Hvis siste bud blir respektert, da er din fremtid garantert. Følg dristig med i kamp mot troll, men vis fornuft og måtehold. Skrid tappert frem i livets strid. En time forut for